litt sånn, dette blir streama live på vår Facebook-side. Så vil det være en del som ikke er som ser dette på nett. Vi lar derfor hele foredraget til Halvor gå fullt ut. Ingen spørsmål underveis, og så stiller vi spørsmålene til slutt. Og da har vi slått av streamingen. Dette vil jo ligge ute på nett etterpå, for det er en del som følger det nå, og så er det en del som vil se det senere. For det er jo ikke alle som har mulighet til å komme til Oslo. Bare litt sånn, du kan jo si mer om deg selv, men det er jo slik at Halvor er hos oss ca. 20%, altså han er engasjert hos oss 20%. Han jobber med HIV-relaterte saker, som vår advokat. I dag skal du snakke blant annet hvor skeiv er retten, just i skeive familier. Og det betyr at det er det temaet handler om i dag, og det er det vi kommer til å ta imot spørsmål på i etterkant også. Så det blir ikke noe sånn generelt om juridiske saker i utgangspunktet resten av kvelden. Jeg vil bare si også det tilbudet vi har nå, det er jo ikke sånn at han er her hver dag, for han har jo en helt annen jobb og er partner i et selskap. Men når har man HIV-relaterte juridiske saker, så ta kontakt med oss. Og så kan vi gjøre en avtale med Halvor, og så vurderer han om det er en sak som på en måte kan følges opp videre, og hvordan det kan tas. Andre saker som går på diskriminering og andre ting, tar vi kontinuerlig fra kontorets side daglig. Så men da vet dere på en måte det, at det er dette temaet vi diskuterer i dag. Og så overlater jeg grunnordet til vår nye advokat, Halvor Frihagen. Takk. Ja, dette foredraget, det har jeg holdt noen ganger i forskjellige sammenhenger. Og det begynte som et foredrag jeg holdt under Skeive Sørlandsdager, og det er det de fikk navnet sitt fra. Jeg snakket om just i skeive familier, men det er jo forhold som gjelder veldig mange mennesker som har familiestrukturer som ofte ikke ligner på den helt tradisjonelle mor-far-barn. Familien, så jeg håper det kan være aktuelle spørsmål for mange av dere som hører til her også. Jeg er advokat, har vært det siden 2001, jobber med familie- og barnerett, utlendings- og flyktningerett, strafferett, forsvar og bistand og litt av hvert annet. Og så har jeg nå fra 2018, fra mai, vært politisk nestleder i FRI, altså foreningen som jobber for lesbiske, homofile, biseksuelle, transpersoner og andre som bryter mot normer for kjønn og seksualitet. Og dette er ikke et politisk foredrag. Dette er et foredrag hvor jeg skal forsøke å hjelpe dere på å organisere livene deres for å ta vare på dere selv og de som dere er glad i. Jeg jobber hovedjobben min i advokatfirmaet Andersen og Bakkevik. Vi er 13 advokater og holder til i Oslo. Og vi bistår med nesten alle slags juridiske spørsmål som gjelder privatpersoner. Og hvis noen av dere eier, kjøper, selger, arver fast eiendom i Spania, så er vi nok best i landet på å bistå med akkurat det spørsmålet. Det var litt reklame. Og vi kan også gi bistand, står det her, på engelsk, tysk, spansk, katalansk, fransk, vietnamesisk, urdu, litauisk og rumensk. Så vi har satset veldig på å ansette advokater og fullmektiger med språkkunnskaper utover norsk. Det som kjennetegner oss LHBT pluss mennesker når det gjelder våre familier, det er at vi er forskjellige. Vi er et kjempestort mangfold, og kan til og med være mor, far og barn i en kjernefamilie. Men vi er oftere barnløse. Vi har oftere blitt med eller har et anstrengt forhold til våre biologiske slektinger. Mange har flere forhold bak det, og vi har oftere særkullsbarn. Og lover, de har tradisjonelt vært lagt opp etter kjernefamilien. Arveloven, som er en viktig lov for hvordan vi organiserer livene våre, den er fra 1972. Og det var jo det samme ordet som samboerskap ble legalisert, og sex mellom menn ble legalisert. Frem til 72 var det straffbart for to menn å ha sex, og det var straffbart for to personer å bo sammen som om man var ektefeller, uten å være gift. Men den straffen kom først etter at politiet hadde advart. Men skilsmisse var sjelden. Og
var helt andre systemer for familier som vi hadde på den tiden. Ja. Så det jeg skal snakke om i dag, skal jeg snakke litt om ekteskap og samboerskap. Jeg skal snakke litt om barn og foreldre og foreldreansvar. Jeg skal snakke litt om arv og testamenter. Så skal jeg snakke om fremtidsfullmakter og litt om den valgte familien. En del av oss har funnet ut at det er andre mennesker enn de vi er biologisk knyttet til, som er de viktigste menneskene i livet våre, og velger de som skal være vår familie. Og hva er en familie? Det er ikke juridisk definert på noen måte. De sier ordet familieretten, da mener de om forholdet mellom ekteforeldre og samboere. Barneretten handler om forholdet mellom barn og foreldre. Arveretten, den handler om hvem arven skal gå til, og hvis man ikke har skrevet testamentet, så er det barn, foreldre, søsken, nevøer og nieser og nedover, eller besteforeldre, tanter og onkler og fetter og kusiner. Så det er på en måte den slekten som arveloven anser som vår familie. Og så skal vi snakke litt til slutt om gravferdsloven og pasientrettighetsloven, som også gir rettigheter til de som Stortinget har tenkt skulle stå en person nærmest. Og så skal jeg da snakke litt om den valgte familien, og hva vi da kan gjøre for å gi andre personer enn de Stortinget tenkte på de rettighetene til å bestemme over oss når vi selv ikke kan bestemme. Og det som når jeg skulle finne en illustrasjon til dette foredraget her, så fant jeg ingen familier som ikke hadde barn. Jeg fant veldig få familier som bestod av flere voksne, og jeg fant ikke familier som bestod av gamle mennesker. Og ingen som anså at en familie kunne bestå av en enskild, og jeg tenker da at min familie, det har lenge vært meg og motorsykkelen min. Ekteskap. I et ekteskap så har de som har gifta seg gjensidig underholdsplikt. Det betyr at man har plikt til å sørge for at den man er gift med har mat og tak over hodet. Og så er det mange som har hørt om felleseie og særeie. Og det er noe som oppstår den dagen ekteskapet tar slutt. Så lenge man er gift og lever og er gift, så eier man det man eier. Og det merker vi i jussen først og fremst når noen går konkurs eller får kreditorpågang, for da kan man ikke ta det som er ektefellens eiendel. Og så har vi tilfeller av personer som har krevd ektefellebidrag under ekteskapet, fordi ektefellen rett og slett har vært så gjerrig at man aldri ikke har fått penger til mat og klær. Men det er ganske sjeldne tilfeller. Men når et ekteskap blir oppløst, enten ved separasjon eller skilsmisse, eller fordi den ene ektefellen dør, da oppstår disse problemene om særeie og felleseie. Og da er hovedregelen at alt det ektefellene til sammen eide, skal deles i to helt like deler. Og så, fordi det er så innmari mange i våre dager som har ventet litt med å gifte seg, eller giftet seg flere ganger, så er det en annen regel som blir hovedregelen faktisk, og det er det som heter skjevdelingsregelen. Og den sier at unntaket fra den hovedregelen om likedeling av alle verdiene, det er at det hver av ektefellene hadde når man hadde på den dagen man gifta seg, eller senere har arvet, eller fått i gave fra noen andre ektefellen. Verdien av det, det kan man kreve holdt til side, skjevdelt. Så, og fordi de fleste nå har litt verdier når de gifter seg, så er det en regel som kan anvendes i nesten alle ekteskap. Den skal bare anvendes når det er lett å se hvilke verdier det er. Det er ting som klart kan føres tilbake til arv og slik. Så hvis man har liksom investert litt her og litt der, og bankkontoen gikk litt ned og litt opp, så mister man etter hvert skjevdelingskravet, fordi man ikke klart kan vise at dette er verdier som man hadde da man giftet seg, og som fortsatt består. Men fordi de aller fleste av oss har en viktig andel av formuen vår i boligen vår, så vil man jo ofte se at en andel av boligens verdi er skjevdelingsmidler. Særeie, det er noe man avtaler ved ektefakt.
Det kan gjelde en bestemt eiendel, eller det kan gjelde alt man eier. At det ikke skal oppstå noe felleseie som skal likedeles når ekteskapet oppløses. Det avtaler man i en ektepakt, og det er strenge regler for hvordan en ektepakt skal lages. De skal være undertegnet og bevitnet, og den kan sendes inn til Brønnøysund for registrering i ektepaktregisteret. Det er lurt hvis man har en skurkete ektefelle man ikke stoler på. Jeg synes det er litt rart å ha en skurkete ektefelle man ikke stoler på. Men det skjer. Når ekteskapet oppløses med død, da er det en viktig regel vi har i norsk rett, og det er det som heter uskifte. Og det betyr at hvis man ikke har bestemt noe annet i testamentet, så kan den som er lengstlevende overta alt. Et viktig unntak er at førsteavdødes særkullsbarn, de barna som bare hadde førsteavdøde som forelder, de har rett til å kreve sin arv med en gang. En gang til. Hvis det er går, hvem er det som arver meg? Det skal vi snakke om siden. Okay. Ja. Nå skal vi snakke om, nå snakker vi om ekteskap. Okay. Og det er det at den lengstlevende, når den ene ektefellen dør, så kan den lengstlevende beholde alt som begge eide, etter at det er gitt arv til barna som bare var førsteavdødes barn. Hvis man har felles barn eller ingen barn, da kan lengstlevende beholde alle verdiene. Og når lengstlevende så går bort, så deles verdiene i like i to, halvparten til førsteavdødes arvinger og halvparten til lengstlevendes arvinger. Og det er en veldig praktisk, viktig regel som er god for norske enker og enkemenn. I Frankrike så må enker og enkemenn ofte flytte fra boligene sine, fordi barna forlanger arven nå og vil ikke vente til mor er gått bort. Men det kan ikke vi som har foreldre som fortsatt er gift, vi kan ikke kreve det fra våre foreldre. Så, hva som er spesielt for oss med rare familier i disse tilfellene, det er ikke så mye. Men vi har oftere disse litt sånn uvanlige familiestrukturene. Vi har mye sjeldnere den der gifte seg relativt unge, få felles barn og dø relativt gamle, fortsatt gifte med den samme. Det er ikke så innmari mange skjeve mennesker som lever det familieløpet. Samboerskap. Hva er samboerskap? Det er når to personer bor sammen i et ekteskapslignende forhold. Og det har ikke så veldig mange rettigheter, men det har ganske mange komplikasjoner. Hvem som lever sammen i et ekteskapslignende forhold, det kan man jo begynne å lure på. Man kan jo liksom se for meg at da kommer noen og sjekker hvem som hadde sex med hvem. Men da står det i en lærebok jeg har lest at det er jo ikke noe krav i ekteskapet om at man har sex der heller, så sex er verken noe som er nødvendig eller påkrevet. Ja, ikke påkrevet, og ja. Men vi har litt rekstraksis på det fra trygdeloven, og da er det sånn helhetsvurdering. Jeg har nylig hatt en sak på mitt kontor, i min praksis, hvor det var to personer som fikk rettigheter som samboere etter noen lovbestemmelser, selv om de selv var ganske klare på at de var ikke romantisk involvert. Men de hadde felles barn. En litt rar konstellasjon å tenke seg at noen lever sammen og har felles barn, men er ikke romantisk involvert. De hadde faktisk kjæreste på hver sin side. Og så er vi alt for høflige til å spørre hvordan disse barna ble til. Samboere, de har ingen underholdsplikt og intet felleseie. Hvis de bor i den enes bolig, så kan den andre ha rett til å overta den boligen, men det gjelder faktisk alle som lever sammen, enten de har et ekteskapslignende forhold eller ikke. Det kan være for eksempel søsken som deler bolig. Men man får noen trygderettigheter, og det ble innført fordi man ikke skal kunne skille seg fra samordning av pensjon. For det er slik at ektefeller får en liten reduksjon, eller noen mener en stor reduksjon i pensjonen sin, i forhold til om de hadde vært enslige. Og da er det noen som tenker, og det tenkte faktisk min bestemor på, at hun ville skille seg fra sin mann, men fortsatt bo sammen, for å få bedre pensjon. Og det går ikke, for det er likestillet samboere som tidligere har vært gift, eller som har felles barn, de får samme
trygderettigheter som gifte, på godt og vondt. Så de får for eksempel gjenlevende person, men de får pensjon, men de får samordning, så de får lavere pensjon når de lever. Men det er en del forsikringsrettigheter som tilfaller samboere. En del forsikringsordninger har slike regler. For samboere så er det kjempeviktig å skrive samboeravtale, først og fremst hvis man eier dyre ting sammen, og bolig vil man ofte eie sammen. Dette er ordentlig advokatmat. Det går ofte til retten. Vi lever godt på det. Men jeg håper nå at vi kan bidra til at folk skriver samboeravtaler som er så gode at folk slipper å få disse konfliktene løst ved rettens hjelp, for de er fryktelig kostbart. Det er ikke så vanskelig. Man skal bare skrive ned hvem eier hvilke andeler av boligen. Man skal skrive ned hvem har ansvar for lånet. Hvis det skjer en nedbetaling på lånet, forandrer det eierløken eller ikke. Og når man har skrevet ned det, da har man en avtale som stort sett vil stå seg. Men det kan være lurt, spesielt hvis man har en kompleks økonomi, å gå til advokat eller en annen rettshjelpsorganisasjon for å få hjelp til å skrive ned en sånn samboeravtale. Og det er litt sånn, i et samboerforhold, hvis den ene har nedbetalt på boligen, og den andre har betalt felles ferie, så har den ene gode minner, og den andre bolig. Og sånn er det faktisk, altså. Og så har vi litt rettspraksis hvis man har felles barn, og man har liksom fordelt utgiftene veldig, så at man enten kan få sameieandel i boligen, eller man kan få et vederlagskrav, altså man kan få penger fordi man har bidratt til å berike den andre ved at den kunne investere i bolig. Men det er stor rettsusikkerhet, det er ikke veldig klare dommer, for det er jo domstolskapt rett, og det er alltid veldig sånn det vi kaller kasuistisk. Man ser på den enkelte saken, det som gjelder akkurat i den saken. Så skriv samboeravtaler hvis det er samboere, så slipper dere den rettsutsikkerheten ved å ikke vite hvem som skal få hvor mange penger. Og én ting er når man går fra hverandre, og man tross alt har et forhold til en man har vært veldig glad i en gang. Men noen skal rett og slett ha denne krangelen med sin samboers avdøde slektninger som de kanskje ikke kjenner og kanskje ikke liker. Det er ikke noen morsom sak å ha. Og disse slektningene, de vet jo ingenting om hva som har vært muntlig avtalt. Så skriv det ned. Og hvis man har noen andre dyre ting, hvis man er i bil eller båt eller fritidsbolig eller fly, har jeg vært med på å skrive om en gang. Visste dere at et fly ikke synker i verdi hvis det vedlikeholdes? En bil synker i verdi, men et fly holder seg i verdi hvis det vedlikeholdes. Det er ikke jeg. Og skriv opp om dette i samboeravtalen deres. Nå glemte jeg å skifte til neste slide, så alt det jeg har sagt, det handler om dette. Barn! Dette bildet er jeg veldig glad i, for her er det to voksne kvinner og et barn. Ellen og Porsche, de er faktisk... Ellen er jo over 60, men den ser ikke sånn ut. Porsche er vel omtrent på min alder, og noen vil vel hevde at hun ser enda litt yngre ut enn jeg. LHBT-familier, de kommer med og uten barn og alle slags forhold. De kommer med fellesbarn, de kommer med særkullsbarn, de kommer med donorbarn, med kjent og ukjent donor, og de kommer med surrogatbarn, og de kommer sikkert og de kommer med fosterbarn, og sikkert noen som fant en unge på gaten og bare tok dem igjen. Foreldre, den som føder barnet, er mor. Og i våre dager, så jeg ikke snakker så mye om transer etter foredraget i dag, men i våre dager har vi jo transmenn som har livmor og kan bære frem og føde barn, og da er de barnets mor etter barneloven, men vil nok selv anse oftest at de er barnets far, så da vil morna ha mor og far i samme person. Og hvis denne transmannen så er gift med en transkvinne, så vil transkvinnen være barnets far etter paterest-regelen, fordi paterest det er den som er gift med mor. Men denne transkvinnen som er blir oftest omtalt seg som mor, så dette barnet vil ha to foreldre som begge er mor og begge er far. Så langt er vi kommet. Så det synes jeg er litt fint, selv om det kan være litt vanskelig å si det ut. Den som er far, altså det er da enten paterest, altså den som er gift med mor, hvis det enten er en mann, så gjelder det alltid paterestregelen, eller hvis det er en kvinne, og det er biologisk mulig, altså hvis det er en kvinne som i sin tid har vært registrert i folkeregisteret som mann. Men så kan man også gjøre det slik at mor avgjør en erklæring på hvem som er far, og hvis far godtar den erklæringen, så vil den personen bli registrert som barnets far.
Eller så kan man gå til farskapssak. Det kan både den som mener at han er far, eller den moren som mener at hun vet hvem som er far, kan gå til den saken. Og så kan dessuten fylkesmannen og NAV gå til slik sak hvis det handler om barnebilder. Og så kan man jo adoptere barn. Og adopsjon, det bryter med alle bånd med tidligere foreldre, alle juridiske bånd. Det eneste er at man kan ikke gifte seg med sine nærmeste slektinger i sin opprinnelige familie heller. Men ellers så bryter det alle juridiske bånd. Ingen bidragsplikt, ingen arverettigheter. Adopsjon bryter helt. Det kan enten være en sånn full adopsjon, at et barn adopteres inn i en ny familie og får helt nye foreldre. Eller det kan være stebarnsadopsjon, at et par hvor den ene har barn, så adopterer den andre ektefellens barn. Foreldreansvaret, det handler om hvem som har rett til å ta avgjørelser for et barn, og hvem som har rett plikt til å gi omsorg og ta vare på et barn. Og det er den som føder barnet, får automatisk del av foreldreansvaret. Og hvis den andre forelderen er gift eller samboer med den som føder barnet, da vil den også få del i foreldreansvaret. Men hvis den som føder barnet ikke er gift eller samboer, da får hun foreldreansvaret alene. Og så kan man avtale mellom foreldrene at bare den andre skal ha det, eller at man skal ha det sammen. Og så kan man gå til rettsak. Det gjør vi ofte. Cirka en tredjedel av alle sakene som føres for norske domstoler i dag, er saker om, etter barneloven, om barn og foreldre, daglig omsorg og samvær. En tredjedel straffesaker, en tredjedel barnelovssaker og en tredjedel resten. Jeg sier noe om hvor ofte foreldre krangler om barna sine i våre dager. Og barnets arverett, det går etter foreldreskap, at man faktisk er forelder, og påvirkes ikke av foreldreansvaret. Samvær, det er altså de som er foreldre, de har rett til å ha samvær med barna hvis de ikke bor sammen med dem, hvis det er til barnets beste. Av og til er det ikke til barnets beste å ha samvær med en forelder. Det kan skyldes at den forelderen har sykdom, eller er plaget med rus, eller at det er et så bittert fiendeforhold mellom foreldrene at det bare ikke går. Det er ikke ofte, men det hender ofte at vi ser at noen får tilsyn under, det er samvær under tilsyn, sånn at de bare får se barna når noen er til stede og passe på at de oppfører seg pent, og at de får det noen ganger i år. Og i de aller, aller fleste tilfellene så vil det være til barnas beste at de uansett vet hvem barna er, og oftest så får jo foreldre i våre dager ganske omfattende samvær, for eksempel fra torsdag til tirsdag annenhver uke. Et ganske vanlig samværsutmåling. Hvis de som har foreldre er død, så kan besteforeldre og andre nære slektninger kreve samvær. Surrogati, det er kommet veldig inn. Det er ikke straffbart. Det er mange som snakker om at det er ikke lov. Det er helt riktig. Det er ikke lov for helsepersonell å bidra til dette i Norge. Men det er ikke straffbart for personer å kjøpe surrogatitjenester i utlandet. Og det er ikke straffbart for personer bosatt i Norge å bære frem barn til andre hvis avtalen inngås i utlandet. Dette er noe som reiser sterke etiske problemer. Det er mye debatt rundt det. Noen mener at dette er at kvinnekroppen er til salgs. Og mange stiller spørsmålstegn ved om den som bærer frem barn gir et informert samtykke eller ikke. Om hun har et reelt fritt valg. Dette er kostbart, men det er faktisk relativt vanlig. Det som gjelder for foreldre og barn her, det er at akkurat det som er ellers. Den som bærer frem barnet, altså den som har livmora, er barnets mor. Og den som har donert sæden, den vil være barnets far. Hvis ikke den surrogaten, eller den som bærer frem barnet, er gift, da kan paterestregelen komme inn. Men da etter norsk rett så vil man da kunne oppgi en annen far, og hvis den som da har bestilt denne surrogatitjenesten vil som oftest da anerkjenne at surrogatmoren oppgir at han er far, og så vil han bli registrert som barnets juridiske far. Og hvis han er gift med en annen, så vil stebarnsadopsjon vanligvis gå veldig greit. Fordi da vil Bufdir, som tar avgjørelser om dette, de vil mene at det er til barnets beste, at de som skal oppdra barnet er de som er barnets juridiske foreldre. Og ikke dame i Kalifornien eller India som
ikke skal ha videre kontakter med deg. Arv. Da har vi lovens regler, det er det som gjelder arv uten testamentet. Samboer har ingen arverett. Men samboer med felles barn har en begrenset uskifterett, hvis dere husker det at man kan sitte med en del boet til sin andre ektefelle, så er det en begrenset uskifterett for samboer. Men ektefelle arver 25% hvis avdøde hadde barn, 50% hvis avdøde ikke hadde barn, men etterlot seg foreldre, søsken, nevøer, nieser eller disse etterkommere. Men hvis det ikke var så nære slektninger til avdøde, da sier loven at da arver ektefelle 100%. Og så har vi det som heter arvegangsklasser. Det er et sånt ord som vi liker. De jurister er veldig, veldig glad i rare ord. Og arvegangsklasse er et fint ord, synes vi. Og vi tror at det er sånn som folk forstår, for det skjønte vi da vi gikk på skolen og fikk forklart det. Men her, jeg tenker hvor godt dere ser. Men her ser vi arvegangsklassene. Dette er fortsatt lovens regler, det som gjelder hvis man ikke har skrevet testamentet. For her har vi arvelater, ja, for eksempel jeg da. Og så har vi nedover barn, barnebarn, barnebarns barn, og så nedover. Hvis det er personer i første arvegangsklasse, så er det ingen andre som arver, utenom ektefelle som vi har snakket om. Og så har vi andre arvegangsklasse. Da hopper vi ett tatt opp til mor og far, og så går vi nedover. Søsken, søskens barn, uen jese, og så nedover. Det er andre arvegangsklasse. Så i de fleste boer så vil jo enten være personer i første eller andre arvegangsklasse, men slett ikke alltid. Da må vi videre til tredje arvegangsklasse. Besteforeldre, onkler og tanter, og fetter og kusiner. Og der stopper det. Fetter og kusiners barn arver ikke. Men det er ikke, altså da er det en ganske liten andel av boene hvor det hverken er etterkommere, etterkommere til foreldre, eller besteforeldre, onkel, tante, fetter, kusiner. Da er det ganske, da har du ikke så stor slekt, og det er det noen som ikke har. Så det skjer jevnlig at det er bor, men det skjer ikke så ofte. Og dette er jo det de krangler om på Stortinget, fordi i gjeldende arvelov så står det at da skal det tilfalle staten. Og så var alle enige om at det var en dårlig løsning, det skulle heller tilfalle forskjellige veldedige organisasjoner, var det noen som mente. Og så klarte ikke de på Stortinget å bli ordentlig enige om hvilke organisasjoner det skulle tilfalle, så det fortsetter de å krangle om. Og hvordan det skulle fordeles. Og det var sånn, da var det lotto-nøkkelen her og noe annet der. Så foreløpig, hvis man ikke har arvinger i noen arvegangsklasse, og vil unngå at Erna Solberg og Siv Jensen tar arven, så må man skrive testamentet. Det er ikke det at det er noe gærent med Erna og Siv, altså, men det er noe de som er finansminister og statsminister. Plikt, arv, det kommer inn når vi har testamentet. Fordi lovens regler, de gjelder. Men hvis man skal skrive testamentet, så er det noen lovsarvinger som man ikke kan beskjære arven til. Og det er ektefelle, for det første. Ektefelles arv kan begrenses, men bare i et testamentet ektefellen er kjent. Ektefellen behøver ikke være kjent med akkurat hva som står i testamentet. Det holder at ektefellen er kjent med at det finnes et testamentet som begrenser arven. Det ble nylig avklart i lagmannsretten, Borgarting lagmannsrett, i en sak som handler om en dessverre avdød bekjent av meg. Skal uansett ektefellen ha en pliktarv som ikke kan beskjæres i noe testamentet, på 4G hvis man har barn, og 6G hvis man ikke har på barn. G er et sånt tall som trygdemyndighetene lager for å beregne trygdeytelser, men det bruker man en masse andre steder, hvor man vil ha en ytelse som skal langsomt økes i tråd med prisnivået i samfunnet.
Så 4G, det for tiden snaut 400 000, og 6G, det for tiden snaut 600 000 kroner. Som en minstearv som ikke kan beskjæres. Og den går foran all annen arv. Så i de små boende så tar ektefellen alt. Og så har barn pliktarv. Og det etter gjeldende lov. Nå blir det vanskelig, fordi det ligger en ny lov til behandling i Stortinget. Etter gjeldende lov, så det 2/3 av arven som skal tilfalle barnet. Men per barn begrenset oppad til 1 million. Etter forslaget til lov som regjeringen har sendt til Stortinget, og her har det vært veldig mye frem og tilbake, så skal det økes til 25G, altså ca. 2,5 million. Så barnas arverett styrkes i det nye forslaget som er kommet til Stortinget. Det er noe helt annet enn det lovsforslaget som ble sendt ut på høring for 4 år siden. Den foreslo å redusere barnas arverett til fordel for ektefelle. Så her ser vi antagelig en kamp i Stortinget. Det blir spennende å se. Jeg tror kanskje Kristelig Folkeparti støtter barnas arverett. Men så tror jeg kanskje Venstre støtter gjenlevende ektefelles arverett. Så jeg tror vi kan få en ganske interessant behandling av dette spørsmålet i Stortinget en gang til vår. Men hvis man ikke etterlater seg ektefelle eller barn, da har man total testasjonsfrihet. Da kan man testamentere til kompiser, til en fetter, til en veldedig organisasjon, til HIV Norge hvis man vil. Full testasjonsfrihet hvis man ikke etterlater seg ektefelle og barn. Og da må man skrive testamentet. Og det testamentet der det strenge formregler. De er foreslått bittelitt mindre strenge i den loven som ligger i Stortinget. Men dagens regler at det skal være skriftlig, det skal være undertegnet av testator. Fint ord, det den som gjør testamentet, det testator. Og hvis Anne Karin gjør testamentet og hun får en gammel advokat, så blir det til og med testatrix. Men testator skal undertegne, og så skal 2 vitner undertegne. Etter at de har sett testator undertegne, eller bekreftet at det var sin underskrift. Og så skal vitnene bevitne hverandres underskrift. Hvor mange vitner? 2. Og de samme reglene de gjelder ved tilbakekall av testamentet. Tilbakekall av testamentet, det skal gjøres også i testamentsformer. Og hvis dere lurer på hvorfor dette slidet har et bilde av statsporten i Bergen og en pil ned på huset bak, så handler det om fru Lolly Magnus. Fru Lolly Magnus, hun hadde som hobby å skrive Nytt Testament ca. 1 gang i måneden. Hun hadde arvet en masse penger etter en onkel i Amerika, var svært velstående og bodde på Nordnes i Bergen. Og hun hadde ingen barn og ingen ektefelle, men hun hadde diverse nevøer og nieser, og etter hvert som hvem som var populære, så skrev hun Nytt Testament. Hvem hadde vært på besøk denne måneden, hvem var på besøk siste måneden. Og så må det ha vært en måned, det står det ingenting om i dagen, hvor ingen var på besøk. Så da ble Lolly Magnus skikkelig gretten og skrev et testament til et veldedig formål. Men så kom vel noen på besøk etter noen uker, og da fant hun frem dette testamentet, og så skrev hun med sin fyllepenn i margen tilbakekalles, så skrev hun dato, og så undertegnet det. Så du mener at min familie kan ikke bestride den arven? Vi tar spørsmålet på. Og så gikk dette til Høyesterett, og de innkalte en håndskriftekspert fra Lausanne i Schweiz for å finne ut om det var fru Lolly Magnus som faktisk hadde undertegnet dette. Og de hadde bevisførsel, og fru Lolly Magnus hadde vært på Hurtigruten og møtt en fantastisk amerikansk dame som kunne beskrive at hun hadde vært så festlig og i liv og vital, denne fru Lolly Magnus som hadde vært på Hurtigrutegrus. Men som fant et brev fra niesen hennes hvor det stod «Tante Lolly har vært litt pjusk i det siste, hun har vært mest ute på ask og tuttlet med åsene sine». Men det endte med at hun var frisk og rask, det var hennes underskrift, men det store spørsmålet var dette tilbakekallet gyldig? Han var sikker på at det var hennes vilje å tilbakekalle, at hun var med sine fulle 5, men hun hadde ikke 2 vitner til tilbakekallet. Derfor var tilbakekallet ikke gyldig. Og derfor ligger her, rett ved siden av statsporten, det kaltarveien i Bergen,
Fru Lolly Magnus hjem for damer som har sett bedre dager. Og denne historien forteller jeg for at dere skal huske på formreglene for testamentet, og at det får store konsekvenser og opprettelse av institusjoner hvis man ikke passer på disse formreglene. Kan man gjøre familien sin arveløs? Barn og ektefelle, de har pliktdel, som jeg snakket om. Resten kan man gjøre arveløs. Det finnes noen sånne spesielle særregler om at hvis barna dine har forsøkt å drepe deg, da kan du gjøre dem arveløse. Det er ganske snevre regler. Barna skal ha gjort ganske stygge ting før man får lov å gjøre dem arveløse. Ellers, hvis dere ikke vil at arven skal tilfalle tante Jenny på Sortland, eller den der sure broren din som ikke gidder å skrive julekort engang, skriv testamentet. Det man skal gjøre da, det er, som jeg har sagt, skrive ned det man vil, og så få det bevitnet av to vitner. Men nå snakker jeg jo litt for min egen syke mor. Jeg vil anbefale å gå til advokat og få det gjort. Fordi vi har ganske mange gode tips om hvordan de testamentene blir gode, sånn at de blir lette å håndtere for de som skal arve, og passe på at det blir et restlegat, at det går opp i 100, at liksom alt blir fordelt over. Og så sikrer vi med vårt profesjonsansvar og vår forsikring at disse formene følges. Så hvis jeg bistår noen med å skrive et testamente, og resultatet av det blir at det ikke er gyldig likevel, fordi jeg ikke passer på at sekretæren er inne på rommet mens jeg og sekretæren underregner, så går faktisk den som skulle fått den arven, kan gå på min forsikring og kreve erstatning. Så det er faktisk en liten garanti å gå til advokat. Og hvis man har litt verdier, så vil jeg absolutt anbefale å gå til advokat for å få skrevet testamentet. Det er en ganske lite salær vi skal ha hvis man har litt store verdier. Den valgte familien. Det er noen, altså vi har nye familiekonstellasjoner. Vi har polyamorøse familier nå. Det er ganske nytt at folk tør å snakke om at de lever i polyamorøse familier. Altså flere voksne som lever sammen i en form for gjensidig forpliktende kjærlighetsforhold. Det kan være alle slags konstellasjoner. Det kan være en trekant, altså tre menn som lever sammen og alle elsker hverandre akkurat like mye. Det kan være en mann som lever sammen med to kvinner. Kvinnerne er ikke så opptatt av hverandre, men de er veldig glad i mannen og synes det er veldig greit at mannen har disse to kvinnerne. Det finnes ikke noe særlig lovgivning om dette. Det finnes ingen rettspraksis om det. Skal de anses som samboere i et ekteskapslignende forhold, godtar norsk rett at tre samboere er samboere med tre? Det vet vi ikke, for det har ikke blitt prøvd i retten. Jeg vil tro at siden ekteskapsloven begrenser ekteskap til to, så vil man ikke godta at mer enn to er samboere, for da vil man si at de er ikke ekteskapslignende, så lenge vi har en begrensning på to personer i ekteskapsloven. Så da er det i hvert fall viktig at man lever mer enn to sammen, og skrive samboeravtaler og testamenter, for de vil uansett være gjeldende. Vennefamilier som bor sammen. Jeg kjenner mange som snakker om å gjøre det. Jeg vet ikke om det er like mange som velger å gjøre det når de kommer i den alderen jeg snakket om at de skal gjøre det. Men det er absolutt noe man kan gjøre. Flere venner som kjøper en bolig med flere soverom, for å ha selskap med hverandre i voksen alder. Det er ikke noe til hinder for det, men da vil man nok ikke regnes som samboere etter loven. Man vil være omfattet av husstandsfellesskapsloven. Så da er vi igjen på samboeravtaler og avtaler om kollektiv, og hvis man vil at disse vennefamilien skal arves, så må man skrive testament. Og så er det jo en stor andel av befolkningen nå, spesielt i storbyene, og ganske mange i de gruppene som gjelder både HIV Norge og som gjelder skeive, som er enslige.
Så det er en ganske ny familie som er ganske om mange er i disse familiene. Det er ganske lenge siden man måtte lage ensliges landsforening, fordi det var så få som var enslige at det var et problem å skaffe egnede boliger. Vi er forbi det. Det er veldig mange i byene som er enslige. Og det er også en del av det nye bildet av de nye familiene. Og for å sikre at den valgte familien er de som får rettigheter, som sagt, samboeravtaler, eller kollektivavtaler, avtaler om bofellesskap, testamenter hvis man vil at de skal arve, og så kommer vi til noe som er viktig, fremtidsfullmakt. Det er det ikke veldig mange som har hørt om enda. Det kom inn i vergemålsloven for vel 10 år siden. Og det er rett og slett en måte å slippe å bli satt under vergemål og få lov til å selv bestemme hvem som skal ta avgjørelser hvis man på grunn av demens eller på grunn av noe annet blir ute av stand til selv å kunne ta sine egne avgjørelser. Man må skrive den mens man er ved sine fulle 5. Det er omtrent samme formkrav som et testamente, og man kan gjøre den akkurat så vid eller snever som man ønsker. Man kan for eksempel bestemme at hvis man blir dement og kommer på sykehjem, så skal den og den personen ha rett til å selge boligen. For det er ofte ganske upraktisk at en dement person som er resten av livet på sykehjem og kan være der ganske mange år, eier en bolig som må vedlikeholdes og betales husleie for, og så videre. Og hvis den personen har blitt dement, så kan ikke den personen selge sin egen bolig. For en dement kan ikke gjøre slike rettshandler. Så en fremtidsfullmakt sikrer at man kan gjøre slike ting. Eller man kan gi en svært omfattende fremtidsfullmakt. Eller ta alle avgjørelser. Og det er da begrenset til at man kan ikke gjøre testament, man kan ikke bestemme organdonasjon, eller slike bestemmelser. Men en fremtidsfullmakt kan være så snever, eller det som man vil. Og man kan også bestemme i fremtidsfullmakt om det som kommer neste, nemlig hvem som skal være pårørende ved, etter helsepersonell og pasientrettighetsloven. Hvem som skal ha rett til å ta avgjørelser hvis man er på sykehus og ikke selv er i stand til å ta avgjørelser på grunn av sykdom eller andre ting. Fullmektigen bør jo være en man stoler på. Og så bør det være en som sånn etter statistikken lever godt lenger enn seg selv. For det er ikke noe vits å skrive fremtidsfullmakt til en som er dement og ligger på sykehus. Og så kan man ta og rett og slett forhindre at når man ligger på sykehjemmet, og så kan man styre litt hvem det er som skal være den som kommer og passer på. En fremtidsfullmakt, det kan man finne på nett. Jeg har sett at det er en del banker som legger dem ut. De som bankene legger ut handler veldig mye om avgang til bankkonto og fast eiendom. Den fremtidsfullmakten som er i det programmet vi bruker i vårt kontor for å lage sånn standardmaler for forskjellige dokumenter, den er mye mer åpen og handler om hele livet. Også noe jeg vil anbefale at man går og får hjelp til advokat hos hvis man har råd til det. Fordi vi er flinke til, vi har fått erfaring etter hvert, selv om det er ganske nytt for oss også, mange av oss, har vi fått litt erfaring med hvordan disse fremtidsfullmaktene bør utformes for å bli entydige og gode, og rett og slett virke slik fullmektigen hadde tenkt at de skulle virke. Fullmakten, den kommer til virkning når en lege vurderer at man ikke selv er kompetent til å ta avgjørelse lenger. Så det er ikke slik at fullmektigen kan komme virkende og overta før man selv er kommet så langt. Det er en lege som skal ta den vurderingen. Og hvis man ønsker det, så kan fullmektigen, og det vil fullmektigen ofte ønske hvis det er konflikter, å få dette stadfestet av fylkesmannen. Da tar fullmektigen med seg fremtidsfullmakten og en uttalelse fra en lege til fylkesmannen og får bekreftet at ja, nå trer fullmakten i kraft. Nå er det fullmektigen som skal ta avgjørelsene. Så er det som er, kan gjelde mange, spesielt av de som har levd lenge med HIV, pasientrettighetsloven. Og hvem som er nærmeste pårørende. Og det er det jo først den som pasienten oppgir som nærmeste pårørende.
Men det er det ikke alltid man kan. Av og til er man for syk til å kunne oppgi det når man kommer inn på sykehus. Så hvis man er ute av stand til å oppgi det, så skal dere høre en innmari fin ramse som de har laget i pasientrettighetsloven. Den som i størst utstrekning har varig og løpende kontakt med pasienten eller brukeren, likevel slik at det tas utgangspunkt i følgende rekkefølge, ektefelle, registrert partner, personer som lever i ekteskapslignende eller partnerskapslignende samboerskap med pasienten eller brukeren, barn over 18 år, foreldre eller andre som har foreldreansvaret, søsken over 18 år, besteforeldre, andre familiemedlemmer som står pasienten eller brukeren nær, verge eller fremtidsfullmektig med kompetanse på det personlige området. Og se for dere det stakkars helsepersonellet, når det ligger en stakkar i koma, og så kommer det en ektefelle som ikke har sett fyren på en stund, og så kommer det en sønn som sier «jeg har vært nærmest», og så kommer en kompis og sier «å nei, han ville at skulle ta disse avgjørelsene». Stakkars helsepersonell, og stakkars disse tre personene som alle mener at vi må ivareta pasientens rettigheter, og stakkars pasienten som får disse tre som krangler. Og dette er noe helseinstitusjonen må løse. Men jeg tenker at dette kan dere løse selv ved å skrive en fremtidsfullmakt hvor dere gir en fullmektig kompetanse på det personlige området. For det siste man vil egentlig er at folk skal stå og slåss rundt sykesengen der man kjemper for livet. Men så går det som det vel skal gå for de fleste av oss. Og da kommer gravferdsloven. Og hvem er det som kan bestemme over gravferden, hvor man skal gravlegges, eller om asken skal spres, eller hva som skal skje? Og der står det, den som har fylt 18 år, kan i skriftlig erklæring fastsette hvem som skal ha rett til å sørge for gravferden. Erklæringen skal være underskrevet og datert. Og det innebærer at hvis det står i fremtidsfullmakt, så vil den erklæringen være fylle det, for en fremtidsfullmakt skal også være underskrevet og datert. Så det er et lurt sted å skrive det. Men hvis man ikke vil skrive fremtidsfullmakt, så kan man bare skrive det på en lapp hjemme og stole på at den blir funnet, eller eventuelt gi den til den man tenker skal stå for gravferden, sånn at den kan sikre at den blir funnet. Men, så har ikke da lovgiver klart å lage samme ramse her som i pasientrettighetsloven. Så hvis det ikke foreligger erklæring, så er det ektefelle, barn, foreldre, barnebarn, besteforeldre, søsken, søskens barn og foreldres søsken. Ektefelles rett etter første punktum gjelder likevel ikke dersom ektefelle på tidspunktet for dødsfall er separert ved dommerlig bevilling. Ektefelles rett etter denne bestemmelsen gjelder tilsvarende for person som levde i ekteskapslignende samboerskap med avdøde da dødsfallet fant sted. Ved uenighet om hvem som skal sørge for gravferden, treffes nødvendig avgjørelse av kommunen på grunnlag av bestemmelse i første og annet ledd. Avgjørelsen kan ikke påklages. Nå sa jeg dette veldig fort. Jeg håper dere skjønte at det er lurt å lage slik erklæring hvis det ikke er for eksempel en ektefelle som fortsatt lever, eller barn som lever, som dere ønsker skal gjøre. For denne ramsa her, og kommunen skal avgjøre, det er jo ikke det man vil. Man vil ikke at de man er glad i skal behøve å krangle om dette når man er død. Så skriv det opp, og gjerne i fremtidsfullmakten. Og det jeg tenker da, som jeg har tenkt å, at fri skal fremme som politisk sak, det er at i stedet for disse rare ramsene, så burde du få mulighet til å registrere hvem som er vår nærmeste pårørende i folkeregisteret. Så kan helsepersonell slå opp i folkeregisteret og sjekke, og så kan gravferdsetaten slå opp og sjekke, så kan vi bare registrere det der, så slipper vi alle disse erklæringene. Men det blir vanskelig da, for hvis du ikke har noen pårørende der og da, det er jo tilfeller. Ja da. Men da kan man bestemme det selv, og jeg tenker det er det... Hvem er pårørende hvis du ikke har en sånn familie, liksom? Det er det du må bestemme selv. Ikke sant? Ja. Men det var det jeg hadde i dag. Da avslutter vi denne streamingen. Og så de som har spørsmål fra streamingen, de får eventuelt ta kontakt med Hiv Norge på e-post. Og så åpner vi for spørsmål her i salen.